Leksjon 1. Forberedelse til eventyr. Hei Anna, jeg planlegger en tur til Europa snart, og jeg prøver å finne ut hva jeg skal pakke. Det høres spennende ut. Pakking kan være vanskelig. Hva tenker du å ta med? Jeg trenger definitivt mine fargede markører og highlightere for å ta notater. Jeg vil dokumentere mine opplevelser og lage en reisedagbok. Det er en god idé. En reisedagbok kan hjelpe deg å huske alle de fantastiske øyeblikkene. Har du planer om å tegne eller skrive? Både. Jeg vil skissere noen av de fantastiske stedene jeg besøker og skrive ned mine tanker og opplevelser. Det høres fantastisk ut. Skisser kan virkelig fange essensen av et sted. Ikke glem å ta med en ryggsekk for å bære alle forsyningene dine. Absolutt. En solid ryggsekk er avgjørende for reiser. Jeg vil ha noe komfortabelt og romslig nok til kameraet og snacks også. Godt tenkt. Snacks er et must når du skal utforske. Hva slags snacks pleier du å ta? Jeg liker å pakke stiblanding, fruktbarer og litt frisk frukt. De er enkle å bære og gir meg energi mens jeg er ute og reiser. Perfekte valg. Det er viktig å holde seg energisk mens du utforsker. Har du bestemt deg for hvilke land eller byer du vil besøke først? Jeg vurderer å begynne i Italia. Historien, kunsten og maten er så tiltalende. I tillegg vil jeg se Colosseum i Roma. Italia er fantastisk. Colosseum er et must-see. Planlegger du å besøke andre byer i Italia, som Firenze eller Venezia? Definitivt. Firenze for kunsten og Venezia for sine unike kanaler. Jeg vil fordype meg i kulturen og prøve lokale retter. Flotte planer. Hver by har sin egen sjarm. Har du sett på noen spesifikke retter du vil prøve? Jeg er spent på å prøve autentisk pasta i Firenze og sjømat i Venezia. Jeg har hørt at gelatoen er et must overalt. Gelato er deilig. Det er den perfekte godbiten etter en lang dag med utforsking. Har du en liste over steder å få gelato? Jeg har lest at Gelateria Dondoli i San Gimignano er kjent for sine smaker. Jeg gleder meg til å smake den. Det høres fantastisk ut. Sørg for å prøve deres pistasjesmak, det skal være utrolig. Hva med reiseplanen din? Jeg planlegger en løs reiserute slik at jeg kan utforske i mitt eget tempo. Jeg vil gi rom for spontane eventyr. Det er en smart tilnærming. Noen av de beste opplevelsene kommer fra spontane beslutninger. Reiser du alene eller sammen med noen? Jeg drar med en venn. Det er fint å ha noen å dele opplevelsene med, spesielt når man utforsker nye steder. Absolutt. Å reise med en venn kan gjøre reisen enda morsommere. Dere kan dele minner og hjelpe hverandre med å oppdage nye ting. Nøyaktig. I tillegg kan vi holde hverandre motiverte til å prøve nye aktiviteter, som fotturer eller besøk på museer. Leksjon 2. Reise smart med teknologi. Hei Anna, jeg hørte at du fant en måte å spare roaming-kostnader mens du reiser. Det høres flott ut. Ja. Jeg oppdaget en app som lar deg bruke data uten å betale høye roaming-avgifter. Virkelig? Hvordan fungerer det? Den kobles til lokale Wi-Fi-nettverk eller bruker virtuelle SIM-kort,
slik at du kan få tilgang til internett sømløst. Det er genialt. Jeg bekymrer meg alltid for å få store regninger når jeg reiser til utlandet. Jeg pleide å bekymre meg for det også, men denne appen gjorde alt så mye enklere. Den viser deg til og med tilgjengelige Wi-Fi-hotspots i nærheten. Det er veldig praktisk. Syntes du det var nyttig under den siste turen? Absolutt. Jeg brukte den på kaféer og hoteller, noe som sparte meg for mye penger. Dessuten kunne jeg fortsatt dele reisebildene mine umiddelbart. Det er fantastisk. Å dele opplevelsene dine i sanntid må ha vært morsomt. Hadde du noen utfordringer med det? Bare noen få. Noen ganger var ikke forbindelsen sterk, men den var håndterbar. Totalt sett fungerte det bra. Det er godt å høre. Hva annet tilbyr appen? Den lar deg også laste ned kart for offline-bruk, noe som er veldig nyttig når du utforsker nye byer. Wow, det er en flott funksjon. Å gå seg vill på et nytt sted kan være stressende. Nøyaktig. Å ha offline-kart hjalp meg med å navigere enkelt uten å bekymre meg for data. Jeg må laste ned den appen før neste tur. Har du fortalt vennene dine om det? Ja, jeg anbefalte det til alle. Det er en game changer for reisende. Jeg kan se hvorfor. Det må føles deilig å reise uten å sjekke telefonregningen hele tiden. Det gjør det virkelig. I tillegg følte jeg meg mer tilkoblet og mindre stresset over datagrenser. Det er en vinn-vinn. Brukte du også andre tekniske verktøy mens du reiste? Jeg brukte en oversettelsesapp for å hjelpe med språkbarrierer. Det gjorde kommunikasjonen med lokalbefolkningen mye enklere. Det høres nyttig ut. Hvor nøyaktig var oversettelsen? Ganske bra. Det var ikke perfekt, men det hjalp meg å forstå grunnleggende setninger og spørre om veibeskrivelse. Det er imponerende. Teknologi kan virkelig forbedre reiseopplevelsen. Leksjon 3. Ta bevisste valg. Hei Anna, jeg har lest om hvordan flere mennesker våkner til erkjennelsen av at valgene våre betyr mer enn noen gang. Det høres spennende ut. Hva slags valg snakker du om? Det handler om alt fra livsstilsvalg til miljøpåvirkninger. Folk begynner å tenke kritisk om beslutningene sine. Jeg er helt enig. Det er viktig å forstå hvordan handlingene våre påvirker verden rundt oss. Nøyaktig. For eksempel kan valg av bærekraftige produkter ha en betydelig innvirkning på miljøet. Ja. Bærekraftige valg bidrar til å redusere avfall og ta vare på naturressurser. Har du gjort noen endringer i livsstilen din? Jeg har. Jeg begynte å bruke gjenbrukbare poser og flasker for å redusere plastforbruket. Det føles godt å bidra positivt. Det er et flott skritt. Jeg har nylig byttet til et plantebasert kosthold, og det har vært øyeåpnende. Et plantebasert kosthold? Det er interessant. Hva motiverte deg til å gjøre den endringen? Jeg ønsket å forbedre helsen min og også redusere karbonfotavtrykket. Det er utrolig hvordan matvalg kan påvirke begge deler. Det er sant. Det er fascinerende å tenke på hvordan kostholdet vårt kobles til større problemer som klimaendringer. Nøyaktig.
Flere innser at individuelle valg kan føre til kollektiv endring. Har du merket noen fordeler siden du gikk over til et plantebasert kosthold? Ja. Jeg har mer energi og føler meg sunnere generelt. Dessuten har jeg oppdaget så mange deilige oppskrifter. Det er kjempebra. Jeg vil gjerne høre om noen av favorittoppskriftene dine. Sikker. Jeg har laget mye røre og smoothies. De er raske, enkle og fulle av næringsstoffer. Det høres deilig ut. Jeg burde prøve å inkludere flere plantebaserte måltider i kostholdet mitt. Det burde du absolutt. Det er en morsom måte å eksperimentere med smaker og ingredienser. Jeg synes det er flott at folk blir mer bevisste på matvalgene og deres innvirkning. Ja. Alt handler om å ta informerte beslutninger. Selv små endringer kan føre til store forskjeller over tid. Definitivt. Det er oppmuntrende å se flere diskusjoner rundt bevisst liv i samfunnet. Leksjon 4. Utforske museer og hoteller. Hei Anna, jeg leste om hvordan museer spiller en avgjørende rolle i turisme. De tiltrekker seg besøkende fra hele verden. Det er så sant. Museer viser ikke bare frem kunst og historie, men de bidrar også til å bevare kulturen. Nøyaktig. Jeg elsker å besøke museer når jeg reiser. De gir deg et innblikk i den lokale arven. Jeg føler det på samme måte. Besøkte du noen interessante museer på din siste tur? Ja, jeg dro til Louvre i Paris. Det var fantastisk å se Mona Lisa på nært hold. Louvre er et must-see. Jeg har hørt det er stort. Hvor lang tid brukte du der? Jeg brukte nesten en hel dag på å utforske. Det er så mye å se, fra eldgamle gjenstander til moderne kunst. Wow. Det høres ut som en berikende opplevelse. Hva var favorittdelen din? Jeg elsket den egyptiske antikvitetsdelen. Historien bak disse gjenstandene er fascinerende. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid vært fascinert av det gamle Egypt. Lærte du noe overraskende? Ja. Jeg ble overrasket over å lære om deres komplekse begravelsesritualer og tro om livet etter døden. Det er så interessant. Museer kan virkelig gjøre historien levende. Hva med hoteller? Bodde du et fint sted? Det gjorde jeg. Jeg fant et sjarmerende butikkhotell i nærheten av museet. Det hadde en koselig atmosfære og vennlig personale. Butikkhoteller er flotte. De har ofte unike design og personlig service. Hva var den beste delen av oppholdet ditt? Frokosten var fantastisk. De serverte ferske bakverk og lokalt syltetøy hver morgen. Det høres herlig ut. Jeg elsker å prøve lokal mat når jeg reiser. Det er en av de beste måtene å oppleve en ny kultur på. Absolutt. Jeg tror mat er en stor del av reiseopplevelsen. Det forbinder deg med stedet. Pleier du å undersøke hoteller før du reiser, eller foretrekker du å utforske når du ankommer? Jeg pleier å gjøre litt research. Det hjelper å lese anmeldelser og finne et sted som passer mine behov. Det er smart.
Noen ganger ser jeg etter hoteller som tilbyr lokale opplevelser, som guidede turer eller matlagingskurs. Det er en god idé. Det kan gjøre oppholdet ditt mer minneverdig. Har du prøvd noen unike opplevelser på hotell? Ja. På et hotell tok jeg en keramikkurs undervist av en lokal kunstner. Det var så gøy. Det høres ut som en fantastisk opplevelse. Det er en fin måte å lære en ny ferdighet og få kontakt med samfunnet. Leksjon 5. Oppdag historiske attraksjoner. Hei Anna, jeg kom akkurat tilbake fra London. Hvilke attraksjoner så du mens du var der? Det høres spennende ut. Jeg besøkte Tower of London. Det var fascinerende. Tower of London? Jeg har hørt at den har en rik historie. Hva syntes du var mest interessant? Jeg elsket å lære om dens rolle som et kongelig palass og et fengsel. Historiene til fangene var ganske dramatiske. Det må ha vært spennende. Så du kronjuvelene mens du var der? Ja. Kronjuvelene var praktfulle. Å se kronene og septerne på nært hold var fantastisk. Jeg kan bare forestille meg. Håndverket må være utrolig. Var det noen guider eller turer tilgjengelig? Ja, de tilbød guidede turer ledet av Beefeaters. De delte fantastiske historier og la mye farge til historien. Det høres ut som en morsom måte å lære på. Tok du noen bilder? Selvfølgelig. Jeg tok mange bilder, spesielt av det hvite tårnet. Det er en så ikonisk struktur. Jeg vil gjerne se dem. Hvilke andre attraksjoner besøkte du i London? Jeg dro også til British Museum. Den er fylt med gjenstander fra hele verden. British Museum er på listen min. Hva var favorittutstillingen din der? De egyptiske mumiene var fascinerende. Jeg hadde aldri forventet å se dem personlig. Det er utrolig. Historien bak dem er så fengslende. Har du utforsket andre områder i London? Ja, jeg vandret rundt i Covent Garden. Stemningen der var livlig, med gateartister og butikker. Covent Garden høres sjarmerende ut. Prøvde du lokal mat mens du var på oppdagelsesferd? Det gjorde jeg. Jeg spiste fish and chips på en liten pub. Det var deilig og veldig mettende. Klassisk valg. Jeg har hørt at å prøve lokal mat er viktig når du reiser. Absolutt. Det er en fin måte å oppleve kulturen på. Jeg prøvde også litt tradisjonell engelsk te. Hvordan var det? Jeg har alltid ønsket å oppleve ettermiddagste i London. Det var herlig. Teen var smakfull, og skeinsene med klottet krim var himmelske. Det høres deilig ut. Jeg må gjøre det til en prioritet på min neste tur til London. Leksjon 6. Smarte shoppingstrategier. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan jeg kan gjøre matinnkjøp mer effektivt. Lager du en handleliste? Ja, jeg lager alltid en handleliste før jeg går til butikken. Det hjelper meg å holde meg organisert og fokusert. Det virker effektivt. Kjøper du alt på en gang, eller går du flere ganger i uken?
Jeg prøver å kjøpe alt på en gang, men noen ganger må jeg ta raske turer etter ferskvarer. Det gir mening. Fersk frukt og grønnsaker har ofte kortere holdbarhet. Hva pleier du å inkludere på listen din? Jeg prioriterer viktige ting som frukt, grønnsaker, korn og proteiner. Jeg legger også til spesielle ting jeg vil prøve. Det er en smart tilnærming. Å inkludere spesielle elementer kan gjøre måltidene mer spennende. Har du oppdaget noen nye favoritter i det siste? Ja. Jeg fant en ny type quinoa som har en nøtteaktig smak. Det er deilig. Quinoa er kjempegodt. Det er så allsidig. Har du noen tips til planlegging av måltider rundt handlelisten din? Jeg planlegger vanligvis måltidene mine for uken basert på hva som er på salg eller i sesong. Det hjelper også å spare penger. Det er en god idé. Sesongens råvarer er ofte ferskere og billigere. Hvordan holder du styr på pantry-forsyningene dine? Jeg fører en løpeliste på telefonen min når jeg går tom for noe, legger jeg det til på handlelisten min med en gang. Det er smart. Noen ganger glemmer jeg hva jeg har hjemme. Kjøper du noen gang i bulk for å spare penger? Ja, jeg kjøper stifter som ris og bønner i bulk. Det er mer økonomisk og reduserer emballasjeavfall. Å kjøpe i bulk er en god strategi. Er det noen varer du foretrekker å kjøpe ferske i stedet for i bulk? Definitivt. Jeg foretrekker å kjøpe meieriprodukter og ferskt kjøtt for å sikre kvalitet og smak. Det gir mening. Ferske råvarer smaker ofte bedre i måltidene. Hvordan håndterer du impulskjøp i butikken? Jeg holder meg til listen min og prøver å ikke bla for mye. Men noen ganger fanger en god matbit oppmerksomhet. Jeg kan relatere. Disse fristende snacks kan være vanskelige å motstå. Har du noen gang angret på et impulskjøp? Ja, en gang kjøpte jeg en fancy kjøkkendings som jeg aldri brukte. Den satt bare i skapet. Det er en vanlig feil. Jeg tror det er best å vente en dag før du kjøper ikke-essensielle varer. Jeg er enig. Å gi det tid hjelper deg med å avgjøre om du virkelig trenger det. Hva med netthandel med dagligvarer? Det har jeg også prøvd. Det er praktisk, men jeg savner å se produktene personlig. Leksjon 7. Velge riktig selskap. Hei Anna, jeg har sett på forskjellige selskaper for den nye bærbare datamaskinen min. Det er gode valg. Absolutt. Har du undersøkt noen selskaper ennå? Jeg har sjekket ut Apple og Dell så langt. De har begge et godt rykte, men jeg er ikke sikker på hvilken jeg skal velge. Begge er gode alternativer. Apple er kjent for sitt elegante design og brukervennlig grensesnitt, mens Dell tilbyr flott tilpasning. Det er sant. Jeg elsker utseendet til MacBooks, men jeg trenger også en bærbar datamaskin som kan håndtere tung programvare for designprosjektene mine. I så fall kan Dell være mer egnet, spesielt hvis du vil oppgradere komponenter senere. Har du vurdert budsjettet ditt? Ja, jeg har et budsjett i tankene. Jeg vil ha noe pålitelig, men også rimelig. Det er utfordrende å finne den rette balansen. Jeg forstår. Noen ganger er det verdt å investere litt mer for bedre ytelse. Har du lest noen anmeldelser?
Jeg har lest noen på nettet, og de virker nyttige. Brukeranmeldelser gir innsikt som spesifikasjonene alene ikke gjør. Definitivt. De kan fremheve ytelse i den virkelige verden og problemer du kanskje ikke ser i annonser. Hva med garanti og kundeservice? Disse faktorene er også viktige. Det er de virkelig. En god garanti kan spare deg penger i det lange løp, og responsiv kundeservice er avgjørende når du har problemer. Jeg er enig. Jeg har hørt at Apple har god kundeservice, men de tilbyr gode garantialternativer. Det er et rettferdig poeng. Det handler om det som betyr mest for deg, design, ytelse eller støtte. Nøyaktig. Jeg vurderer også hvor bærbar den bærbare datamaskinen er siden jeg kommer til å reise mye på jobb. Portabilitet er nøkkel. Lettere bærbare datamaskiner er lettere å bære, og lengre batterilevetid er et stort pluss for bruk på farten. Jeg har lagt merke til at mange moderne bærbare datamaskiner blir lettere uten å ofre ytelsen. Leksjon 8. Jakt på rabatter. Hei Anna, jeg var på shopping i går og fant noen gode tilbud. Fant du noen rabatter nylig? Ja, jeg fant noen fantastiske tilbud på hermetikk. Det var en hyggelig overraskelse. Det er fantastisk. Jeg elsker når du snubler over uventede besparelser. Hva slags hermetikk fikk du? Jeg fikk hermetiske tomater, bønner og noen supper. De var alle på salg, noe som gjorde det enda bedre. For et smart valg. Hermetiserte varer er flotte for raske måltider. Sjekket du om de var på tilbud før du dro? Det gjorde jeg faktisk. Jeg sjekker alltid butikkflyers eller apper for ukentlige tilbud før jeg handler. Det sparer tid og penger. Det er en flott strategi. Jeg pleier bare å bla gjennom gangene, men jeg burde begynne å planlegge fremover som deg. Det hjelper virkelig. I tillegg har noen butikker lojalitetsprogrammer som tilbyr ekstra rabatter for medlemmer. Jeg har hørt om disse programmene. Synes du de er verdt å bli med? Absolutt. Hvis du handler der regelmessig, kan besparelsene virkelig øke over tid. Det gir mening. Jeg skal se nærmere på det. Har du brukt noen apper for å finne rabatter mens du handler? Ja, jeg bruker en kupongapp som varsler meg om salg og tilbyr kontanter tilbake på visse produkter. Det høres praktisk ut. Opplever du at det sparer deg mye? Definitivt. Forrige måned sparte jeg nok til å få en gratis dagligvarevare. Det føltes flott. Det er fantastisk. Jeg burde nok begynne å bruke slike apper. Er det noen spesifikke butikker du anbefaler? Jeg handler vanligvis på lokale supermarkeder, men jeg har også hatt flaks på lagerklubber for bulkvarer. Lagerklubber kan være et godt alternativ for ikke-bedervarer. Kjøper du ofte i bulk? Når prisene er riktige, ja. Det er spesielt nyttig for ting som ris, pasta og hermetikk. Det er smart. Å kjøpe i bulk kan virkelig redusere kostnadene per vare. Har du noen gang angret på et massekjøp? En gang kjøpte jeg for mange hermetiske bønner. Jeg endte opp med å gi bort noen fordi de var i ferd med å utløpe. Det kan skje.
Det er viktig å balansere massekjøp med hvor mye du faktisk vil bruke. Nøyaktig. Jeg har lært å være mer forsiktig med kjøpene mine siden den gang. Det er en god lærdom. Jeg skal ha det i bakhodet når jeg planlegger min neste handletur. Leksjon 9. Utforske investeringsalternativer. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å investere sparepengene mine. Har du vurdert aksjefond? Ja, det har jeg. Verdipapirfond gir profesjonell forvaltning, noe som gjør dem attraktive for nye investorer. Det er et flott poeng. Jeg liker ideen om å la eksperter styre investeringene. Det føles mindre risikabelt. Nøyaktig. I tillegg lar aksjefond deg diversifisere porteføljen din uten å trenge mye penger på forhånd. Diversifisering er nøkkelen. Det bidrar til å spre risikoen på ulike eiendeler. Hvilke typer aksjefond har du sett på? Jeg har undersøkt aksjefond og obligasjonsfond. Aksjefond investerer i aksjer, mens obligasjonsfond fokuserer på rentepapirer. Interessant. Jeg tror jeg vil lene meg mot aksjefond for potensiell vekst, men jeg er også nysgjerrig på obligasjonsfond. Det er en smart tilnærming. Aksjefond kan tilby høyere avkastning, men de kommer også med mer volatilitet. Høyere? Jeg ønsker å balansere vekst med litt stabilitet. Har du snakket med en finansiell rådgiver om alternativene dine? Det gjorde jeg. De hjalp meg med å forstå min risikotoleranse og anbefalte midler som stemmer overens med målene mine. Det er nyttig. Jeg tror jeg bør konsultere en også før jeg tar noen avgjørelser. Fant du noen spesifikke fond du liker? Ja, jeg fant et par indeksfond som sporer store markedsindekser. De har vanligvis lavere gebyrer og god langsiktig ytelse. Indeksfond høres tiltalende ut. Lavere gebyrer betyr at mer av pengene mine går til investeringsvekst. Nøyaktig. De er også en fin måte å investere i markedet som helhet uten å velge individuelle aksjer. Jeg setter pris på enkelheten i den tilnærmingen. Har du begynt å investere i aksjefond ennå? Jeg har. Jeg åpnet en konto hos et meglerhus som tilbyr et bredt spekter av aksjefond. Det er flott. Var prosessen grei? Ja, det var ganske enkelt. Jeg fylte ut noen skjemaer på nett, og så kunne jeg begynne å investere med en gang. Hyggelig. Jeg liker ideen om nettplattformer som gjør det enklere å administrere investeringer. Leksjon 10. Forstå historiens innvirkning. Hei, Anna. Jeg leste om andre verdenskrig og hvordan dens hendelser formet det moderne Europa. Det er fascinerende, men likevel tragisk. Absolutt. Virkningen av Hitlers handlinger på 1930-tallet på Tyskland og resten av Europa var dyptgripende. Jeg er enig. Måten han manipulerte offentlige følelser og brukte propaganda på er en betydelig lærdom i historien. Definitivt. Det er en påminnelse om hvor viktig det er å kritisk vurdere informasjon og lederskap. Har du lest om de spesifikke retningslinjene han implementerte i løpet av den tiden? Ja, Nürnberg-lovene var spesielt alarmerende. De fratok jødene deres rettigheter og la grunnlaget for videre forfølgelse. Det stemmer.
Det er skremmende å se hvordan systematisk diskriminering ble etablert. Det får deg til å reflektere over menneskerettighetene i dag. Nøyaktig. Vi må lære av fortiden for å forhindre at slike grusomheter skjer igjen. Har du kommet over noen personlige historier fra den tiden? Ja, jeg leste om overlevende som delte sine erfaringer i konsentrasjonsleire. Deres motstandskraft er både hjerteskjærende og inspirerende. De historiene er sterke. De minner oss om de menneskelige kostnadene ved krig og hat. Det er avgjørende å holde disse minnene i live. Absolutt. Dokumentarer og bøker om personlige opplevelser kan bringe historien til live på en måte som statistikk ikke kan. Jeg kunne ikke vært mer enig. De gir et menneskelig perspektiv som hjelper oss å forstå historiens følelsesmessige vekt. Hva tenker du om utdanningens rolle i å forme vår forståelse av disse hendelsene? Utdanning er viktig. Å undervise i historie nøyaktig og empatisk kan fremme bevissthet og medfølelse i fremtidige generasjoner. Det er viktig for elevene å lære om konsekvensene av intoleranse og diskriminering. Har du sett noen nyere utdanningstiltak? Ja, det finnes programmer som fokuserer på undervisning om holocaust og andre folkemord for å sikre at historien ikke blir glemt. Det er oppmuntrende. Det er viktig å skape et trygt rom for diskusjoner om vanskelige temaer. Absolutt. Å engasjere elevene i dialog kan hjelpe dem å utvikle kritisk tenkning og empati. Jeg tror at bruk av litteratur og filmer om perioden også kan gjøre historien mer gjenkjennelig for unge elever. Flott idé. Historier kan bygge bro mellom fortid og nåtid, og gjøre historien relevant for dagens problemstillinger. Nøyaktig. Det kan også motivere folk til å stå opp mot urettferdighet i sine egne lokalsamfunn. Ja. Historien lærer oss at stillhet kan være medskyldig. Vi må si fra mot hat og diskriminering når vi ser det. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er vårt ansvar å sikre at lærdommene fra fortiden ikke blir glemt. Leksjon 11. Reiseeventyr. Hei Anna, har du reist nylig? Jeg hørte at du reiste et spennende sted. Ja. Jeg har nettopp kommet tilbake fra en tur til Italia. Det var helt fantastisk. Italia høres utrolig ut. Hvilke byer besøkte du? Jeg begynte i Roma, og dro deretter til Firenze og Venezia. Hver by hadde sin egen unike sjarm. Wow! Roma må ha vært fascinerende med all sin historie. Så du Colosseum? Ja, det gjorde jeg. Å stå foran Colosseum var som å gå tilbake i tid. Det er massivt og så godt bevart. Det er kjempebra. Jeg har alltid ønsket å se den. Hva annet gjorde du i Roma? Jeg utforsket Vatikanmuseene og så Det Sixtinske kapell. Kunstverket er fantastisk. Jeg kan bare forestille meg. Hadde du en sjanse til å prøve lokal mat mens du var der? Absolutt. Jeg unnet meg autentisk pasta og gelato. Smakene var så rike og friske. Det høres deilig ut. Jeg har hørt at italiensk mat er blant de beste i verden. Det er det virkelig. Hvert måltid føltes som en feiring av smaker.
Jeg tok til og med et matlagingskurs for å lære å lage pasta.